tok litt tid før vi kom, men regnet tok det en rom. Har du noen jordbær? Har du noen jordbær? Dessverre. Prøve på deg nå, eller? Ja, ja. Hvor må jeg røyke ut? Nei? Bitt av røyk, slutt av røyk! Jeg går ut I gangen her. Fast news! Det bare rett ut til deg. I feel kinda crippled trying to force light out of this broken light bulb. You know, forcing your way down memory lane. Glavoldhumor. Men det funket. Skal på dere. Mitt parti greiene. Sa kjøpte det. Good shit! Good shit!